Ok, i dag får vi en pangstart. Jeg har nesten fylt opp tavla før vi har startet. Og jeg starter med følgende påminnelser. For å gå opp til eksamen, for å få tilgang til eksamen, så dere ikke blir avvist på eksamensdagen, så må dere ha godkjent 4 av 6 øvinger. Det er arbeidskravene. Så gå og sjekk på godkjentlista som ligger ute. Om dere har 4 av 6, så er det noe som ikke er galt, så ikke ta kontakt med meg, men ta kontakt med hjelpelærerne. Hjelpelærerne styrer dette der, og hvis det er noen misforståelser, så er de veldig flinke å endre på det ganske fort. Så ta kontakt med dem på mail eller på Facebook. Men de styrer dette her. Husk også, de som ikke har fått tak i formelsamlingen nå, de bør få tak i det så raskt som mulig. Fordi at dere må bli vant til sidetallene og oppslag, slik at dere ikke bruker en halvtime på å lete tak i ting på eksamen. Da roter dere vekk mye tid. Og det er kun originalformelsamlinger kjøpt på bokhandelen som er lov å bruke på eksamen og ikke lov å skrive ut selv. Og grunnen til det er at da, hvis vi hadde skrevet ut selv, så er det så lett å legge inn egne ark, og da måtte eksamensvaktene bruke lang tid på å sjekke alle sammen. Og da roter jeg vekk også mye verdifull tid, så det er ikke så interessant. Men husk også, dere har lov å skrive korte egne notater direkte inn i formelsamlingen som dere får ha med på eksamen. Det var det. Så går vi til verket. Og forrige time, den ble litt vanskelig. Den ble litt hektisk. Den varte i nesten en time i stedet for 3 kvarter. Jeg skal prøve å oppsummere og få igjen, ta romskip ut i verdensrommet og få verdensbildet og få det makroskopiske bildet. Og la oss se da på oppsparingsannuitet, så var en formel som vi utledet forrige gang. Oppsparingsannuitet, den hadde den formelen der. Og la oss prøve å forstå dette. Oppsparing. Og her ser vi bare på 3 terminer. Oppsparing. Da setter vi av et konstant beløp K, for eksempel 10 000 kroner i året, eller hva det skulle være. Et konstant beløp K hver termin. Og i dette tilfellet er det bare 3 terminer. Så det er 1 K her, 1 K her og 1 K der. Så her setter vi av og får en kjempestor sum til slutt. Så den der S-an-n her, det er den summen vi har på dette tidspunktet, altså helt etter de 3 årene. Så det er oppsparing. Det var den S-an. La oss nå se på den andre som var nåverdig K0 av etterskuddsannuitet. Den hadde en sånn formel, og det var den som var litt vanskelig og litt klønnete utledet med forrige gang. Men det vi kom frem til var denne. Og her er det omvendte situasjonen. La oss si at vi har en stor sum her. Altså denne summen, og denne kaller vi K0, er lik summen av dette her. Så vi deler det opp på en måte i 3 deler. Men gitt at vi har da for eksempel spart opp pensjonen vår til 2 millioner, eller hva det skulle være, og så skal vi få utbetalt dem jevnt og trutt utover og leve på de 2 millionene de 3 neste årene. Slik at det vi ønsker, det er å få utbetalt første året et beløp K0 som vi lever på det første året. Så ønsker vi å få utbetalt K2, beløpet K2 år nummer 2 og K3 år nummer 3. Så det er det vi lever av. Så her har vi en stor pott på 2 millioner eller hva det skulle være, og skal ta ut dem og leve på dem. Legg merke til det. Her er det omvendt. Her skal vi sette inn jevnt og trutt i hver termin. Slik at vi til slutt får en kjempestor sum oppsparing. Så her på en måte går vi den veien. Her er det omvendt. Her på en måte går vi andre veien. Nemlig å si at vi har en kjempesum her. Og så skal vi ta ut den jevnt og trutt oppover og tære på den og leve på den. Så disse to formene her er egentlig omvendte situasjoner av hverandre. Dette er sparing. Får en stor sum. Satt av konstant beløp. Og dette, det er tæring av det vi har spart på. Altså vi lever det vi har spart på og får ut kapitalen K1, 2, 3
i terminen. Det vi også så på, hvis vi husker det som foregikk behind the scenes her, så husker vi at vi så på det spesialtilfellet når vi hadde, når K1 var lik K2 var lik K3, altså at vi hadde samme, vi skal til å si, årslønna hvert år, så vi lever av å tære av den her, på en sånn måte at vi får samme kapital der, der og der. Så hvis dere husker detaljene av det vi gjorde forrige gang, så vi på det spesialtilfellet. Skal vi se om vi finner. Så vi på det spesialtilfellet, og det her står på side 276, da, vi trenger ikke slå opp på det nå, kan gjøre det for dere. Vi så på det spesialtilfellet, og da alle disse tre der var lik. 1, 2, 3. Og det, da ser vi at symmetrien blir enda mer komplett, for det vi hadde her, det var samme beløpet hvert år, for eksempel spare 10 000 i året. Så her har vi samme beløpet der, der og der. Og så ser vi på et spesialtilfelle, sånn som vi sier der, nemlig når K1 er lik K2 eller K3, slik at vi tar samme beløpet ut. Og når vi ser på det spesialtilfellet, da ser vi det at, ja, faktisk så blir symmetrien nå helt komplett. Bare at her går vi den ene veien, og der går vi den andre veien. Når vi tegner sånne figurer som dette her, da er det enkelt å se for oss at det første, hvis vi ser på oppsparing først, den første 10 000 kroningen vi setter inn det første året, eller hva det nå skulle være, det forrentes i 1, 2, 3 år. Og følger renteformen så blir det da dette. For at vi får jo renta av dette her. Fordi at kapitalen 10 000 eller whatever, får jo, blir jo stående i banken de 3 årene før vi tar dem ut på slutten. Så det første 10 000 kroner, de forrentes i 3 terminer, denne 2 og denne 1. Jo, men når det forrentes i en standard banksituasjon, så vet vi jo at det er renteformel. Og da bruker vi renteformel med 1 år, oppe i det første om du vil, 2 år og 3 år. Ok, så gjør vi det samme her nå. Det vi gjør da, det er litt sånn teknisk akkurat det vi gjør her når vi går andre veien, for det er litt vanskeligere. For det vi gjør, la oss si at vi har spart opp 2 millioner og skal leve på det de 3 neste årene. Da splitter vi opp den 2 millioner i 3 deler. Slik at den K01, det er den delen som vi tar ut der. K02, det er den brøkdelen av de 2 millioner som vi tar ut der. Og K03, det er den brøkdelen av den 2 millioner som vi tar ut til slutt. Og hvis vi igjen da bare bruker renteformelen en gang til, eneste vi har gjort her, det er å dele på 1 over r på begge sider, for her går vi på en måte omvendt vei, så dette her bare renteformelen en gang til det. Det er jo renteformelen bare at vi har delt på den faktoren her nå, 1 pluss r oppe i de andre, eller hva det skal være. For dette er jo omvendte situasjoner. Og så ser vi at okay, den totale summen vi har her, den 2 millioneren, det er jo summen av hver enkelt brøkdel. Hver enkelt del. Slik at den 2 millioneren er bare summen av de 3. Og så setter vi inn disse her. Dit. Og så ender vi opp her. Ok, er analogien komplett sånn som vi sa? La oss se på denne situasjonen. Ok. Her har vi beløpet K1, her har vi beløpet K2, og her har vi beløpet K3. Det vi her er sparing, så det er summen av alle disse 3 beløpene. 1, 2, 3. Men her har vi jo 1, her har vi 2, og her har vi 3. Så vi gjør det samme en gang til. Vi setter disse her inn dit, og lander her. Helt komplett analogt. Helt symmetrisk. Vi går den veien her. Og den andre veien her.
Den første siden vi så på i forbindelse med kapittel 6, så sånn er den oversikten. Den trenger ikke dere slå på noen, den er slå for dere, og den ser der ut. Det var to typer rekker vi har lært om i det kurset her. Aritmetisk og geometrisk. Og hvis det skal være veldig enkelt, så var aritmetisk det at vi tar en sum var like en foregående pluss et ledd. Det her var slik at et foregående ledd var en kvotient, en faktor, ganger det foregående. Så her på en måte var en sånn gangetype rekke. Det ene leddet er like et faktor ganger det andre. Og her var det ene leddet. Altså hvis vi skriver sånn. Sånn om du vil. Eller i pluss 1 i, sånn som dette. A i pluss 1 foregående er like AI pluss D, mens her, hvis det greier å skvise inn et sted, da, det gjør man jo ikke sikker på, så var AI pluss 1 lik K gange AI. Så her var det ganging. Og så sa vi også det, ja, annuitetslån der det var ganging, og geometrisk den der, det er vi her. Det var mye rikere. Her var mye mer ting å se på. Mens her, i serielån, som beskrives av aritmetisk rekke, der var det ikke så mange detaljrikdom. Så la oss bare prøve stirremetoden og se. Når vi gjør dette her, bruker renteformelen, og setter disse her tre inn dit nå. Og dette er jo en sum. Og da er sum enten av en aritmetisk rekke eller geometrisk rekke, det må vi finne ut. Akkurat samme her. Dette er jo en sum av 1, 2, 3 ledd. Men vi har jo et uttrykk for alle de 1, 2, 3 ledda, nemlig dette, dette og dette. Og da kan vi bruke en av disse summene her nå, slik at vi slipper å gjøre det for hånd. Og la oss bare stirre litt på dette her. Hva tror dere dette her er? Er dette her aritmetisk sum som vi har brukt for å komme frem derifra og dit? Og for å komme derifra og dit, hva vi har brukt da? Aritmetisk eller geometrisk rekke? Den øverste formelen der borte? Eller den nederste? Hva tror dere? Hva tror dere? Ja. Ok, han tror at de brukte aritmetisk på den første, denne. Og så tror han de brukte geometrisk, den her, på den nummer to. Er dere enige? Det brukte geometrisk på begge, ja. Så du har 50% rett. Du brukte geometrisk på rekke. Og hvorfor, hvis vi bruker bare stirremetoden, hvorfor tror dere at vi har brukt geometrisk på begge? Hvordan gjør at vi kan se det nesten uten å gjøre alle regninger? Bare i hvert fall stille metoden. Ja, det kan du si. Jeg vil ha sagt det på følgende måte. Se her, her er ledda. Så hvert enkelt ledd er det som renteformen. Og hvis vi tar det ene del på det andre, for eksempel K2-del på K1, hva blir den grønne der, del på den der, hvis vi deler dem på hverandre. Hva blir, når vi deler disse to? Hva er det som overlever da? Et konstant ledd, ja. Og hvilket konstant ledd? 1 pluss R, ja. Slik at hvis vi deler den ene del på den andre, så får vi et konstant. Jo, men det lyser jo da definisjonen av en geometrisk rekke lang vei. Det er det ene. Se på det andre. Her er det jo typisk koeffisienten, whatever koeffisienten er, oppe i de nte minus 1 et eller annet greier. Se her. Her er det noe et eller annet greier oppe i de nte minus 1. Og her er det egentlig her også, for det jeg har gjort er bare manipulert å skrive det her på en alternativ måte. For det her er den der 1 pluss r i nte. Jeg kunne ha ganget med en faktoren opp og nede, og så har jeg fått det veldig likt det der.
så bare ved å stirre metoden, så ser vi at ja, denne karen her, og denne karen her, ja, det ser jeg er den karen her. K i ante minus 1. Så allerede nå, uten å ha gjort noe som helst av den kjempekompliserte regningen her nå, så skjønner jeg bare med stirremetoden, ved å bare nistirre på sånn formelen her, at dette her, det er bare en geometrisk rekke, summen av en sådanne, og her har jeg den K i ante minus 1-formen, som stammer herifra. Legg merke til en ting. Det vi er nødt til å vite for å finne den summen her, altså hvis vi setter av 10.000 i året, så får vi 30.000, litt mer enn 30.000 til slutt, for at ting forenter seg. Så hvis vi skal finne den summen her, det vi trenger da, først da trenger vi K, som er det faste beløpet, for eksempel 10.000 kroner, vi setter inn hvert år. Så den må vi ha, for å kunne svare på dette, så må vi ha denne. Og vi må selvfølgelig ha renta, og ikke noe med at vi må ha renta, hva kan vi si om den renta, kan den variere, eller kan den ikke variere over den treårsperioden? Den må være konstant. Så det er altså formelen her forutsetter at renta er konstant over den perioden vi ser på. Og det er alt vi trenger bare renta og beløpet. Så ser vi på denne her. Dette er en formel for å finne nåverdien, står det. Nåverdien, vi skal finne hvor mye vi må sette inn i banken i dag, for eksempel 2 millioner, for å kunne leve på det som pensjonist de tre neste årene. Ok, da må jeg først bestemme hvor mye har jeg lyst å ta ut hvert år for å leve på. For eksempel, jeg trenger 250.000 i året for å leve et normalt liv. Ok, da vil jeg ha 250.000 der, der og der. Så det er den K-en der. Ok, og det andre jeg nødde å vite er, det er renta. Så det er bare to ting jeg må vite. Renta, og hvor mye jeg vil ha å leve av hvert år. Og når jeg har det, så vet jeg da hvor mye, og ikke minst hvor mange terminer vi snakker om da, at jeg skal leve på det i tre år. Så hvis jeg kjenner N, R og K, de tre tingene, renta, jeg må kjenne at jeg vil ha 250.000 i året, og jeg vil leve på det de tre neste årene, da kan jeg svare på spørsmålet hvor mye da må jeg totalt sette inn i banken i børjan for å kunne leve på det de tre neste årene. Det sier denne formelen noe om. Og så tilsvarende her nå. Vi trenger tre ting. Vi trenger for å finne hvor mye har vi spart opp etter tre år, så må vi først vite N, altså 3, da, hvor mange terminer vi sparer. Vi må vite renta, og vi må vite hvor mye vi setter inn i banken hvert år. Når vi har de tre tingene, da kan vi finne ut hvor mye vi får i banken ved slutten av sparingsperioden. Så disse to formlene her oppsummerer egentlig så å si hele kapittel 6. På samme måte som disse to formlene her egentlig oppsummerte hele kapittel 5. Dette er hele kapittel 5. Det. På ett kort brett så er dette hele kapittel 5. Aritmetisk, bam, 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 summen, definisjon. Geometrisk, summen og definisjon. Jo, men så sier dere det er fryktelig mye andre formler på kapittel 5. En hel haug med formler. Ja, det var det. Men det var jo bare spesialtilfelle av det ene og det andre. For eksempel, hvis jeg ser på dette her og ønsker å ikke summere en antall summer, men ønsker å summere uendelig antall summer. Ja, men da bare går en mot uendelig. Og da må vi ha en diskusjon om K er større eller mindre enn en, og så videre. For å få et fornuftig svar eller et ufornuftig svar. Uendelig eller uendelig. Så det ligger egentlig innebygd her.
Tänk ju si något mer. Och så ser du på den då. Ja, okej, okay, vi tar en oändlig sum här. Vad sker alltid med den här, hvis vi summerar oändligt antal summor i en aritmetisk räcke? Vad är summan då? Bortsett från trivialt tillfälle att vi bara summerar nollor då. Är någon som husker det? Hvis du summerar oändligt antal summor här, hvis n går mot oändligt, summerar oändligt antal summor i en aritmetisk räcke, vad vill vi då få som slutsvar? Ett förnuftigt svar eller ett oförnuftigt svar? Konvergent eller divergent? Jag tror du hörde det rätt. En gång till. Oförnuftigt svar, ja, du vill alltid divergera här. Så det vi kan följa på, hvis vi vill, för att verkligen summera upp kapitel 5, det är att skriva här divergent och som borte från trivialt tillfälle 0 plus 0 plus 0. Och det här är lite vanskeligare, för den här måste vi ha skrivit kon/div, för det är lite avhängig av kaffor då. Om vi får divergens eller konvergens, vad är det här avhängig av när vi summerar oändligt många summor ledd i en geometrisk räcke? Vad är det som bestämmer om vi får ett förnuftigt eller oförnuftigt svar? Vad är det som bestämmer om vi får en divergent eller konvergent räcke? Ja, det är k-värdien som bestämmer om det blir förnuftigt eller oförnuftigt. Det är k-värdien som bestämmer om det blir divergent eller konvergent. Det är helt rätt. Men k-värdien var mellan minus 1 och 1. Då blir det förnuftigt, alltså konvergent, och vet inte så blir det divergent. Och här summerar vi egentligen allt. Låt oss se på en liten ting här. I förbindelse med den formeln i förbindelse med denna formeln här, nåvärde. För det att det som teoremet säger på 271, det är, nej, det var inte den. Det var inte 271, det var här. Det här är det den sättningen säger. Alltså nåvärde vid etterskuddsannuitet, så är detta som en formel, och då denna detta ledde här kalles annuitetsfaktor. Men hvorfor har jeg skrevet opp den formelen her? Det var ikke, det står jo sånn på kompendiet, men så har jeg prestert i et sånt oversiktsbilde og faktisk skrevet denne formelen i stedet for. Hvorfor har jeg ikke skrevet det som faktisk står i boka? Eller er det samme? Ja, det är en samma, ja. Låt oss se lite på det. Nåvärde. Ska bara törka lite av talet, för det blir så väldigt otydligt och jämnskinn när det blir går åt här. Vi ska med vårt klut. Okej. Okay. Men då startar vi där då, för det var den vi utledde förra gången, att k0 är lik k gånger 1 plus r i nt minus 1 r 1 plus r i nt. Sån är den egentliga historien, vad det vi utledde förra gången. Och då är frågan, det här tar jag för gitt för det utledde förra gången, men hur föll världen skrev på denna måten då? Det första vill säga det att den här är lite kortare. Bland annat så släpper vi att skriva den faktorn där två gånger, så att det är lite mindre skrivarbete och bruka denna. Och det är väl lite mindre arbete på kalken när vi ska sätta in tal till sjunde och sist. Därför föredrar jag den. Man har frågsmålet, hvordan kommer vi därifrån till dit, för i påstår det att det är samma tingen. Och hvordan, hvis vi startar därifrån, hvordan kommer vi då dit? Det är två steg. Så är vi färdiga. Vi kan nästan stirra det i sänk.
La oss se på det. Hvilken lovlig matematisk operasjon foreslår dere at vi gjør for at vi skal komme derifra til dit? Da bruker jeg formelen der, at jeg har lov, så skladde jeg litt her. Venstre side, lik høyre side. For det her er jo på den formen. Jo, men jeg har lov å gange med 1 på høyre side. Og da kan jeg gjøre det bare på høyre side. Jeg har sagt at hvis vi gjør en operasjon på den ene siden, så må vi gjøre den andre operasjonen på den andre siden. Det er på en måte litt, kan du si da, ett unntak, for det lover å gange med eneren der. Uten å gange med eneren der, eller om vi gjør det, så betyr det ingenting. Så det vi kan gjøre, det er å bare gjøre en ting på høyre siden, og det er bare en ener som er lov da. For hvis vi skal dele på noe, så må vi selvfølgelig dele der, så må vi også dele der. Så gjør vi det ene på ene siden, så må vi gjøre det andre på andre siden. Men jeg lover å bare manipulere på høyre siden, og bare drive med den hvis de ganger bare med en ener, for det betyr ingenting. Altså, det blir, i den forstand at det blir det samme. Men da kan jeg også gange noe del på noe, bare dette noe er det samme. For 7 del på 7 er fortsatt 1. 1 skal vi se. 1 er lik 7 del på 7. Ja, men jeg har ikke lyst til å dele på det, jeg har heller lyst til å dele på en annen. 1 delt på 1 pluss r i nt delt på 1 pluss r i nt. Og det er det jeg har gjort her. Ja, hvorfor har jeg gjort det? Hvorfor var det lurt? Japp. For når vi ganger inn den her, for da må vi gange. Det er riktig. La meg gjenta det jeg sa, for det var helt rett det jeg sa. Bare en liten ting før jeg starter for å repetere det jeg sa. Når det står gange der, så betyr det at hele den brøkken skal ganges med det røde uttrykket. Så om vi vil, men vi må det ikke. Så kan jeg sette en parentes her. Jeg må det ikke, men parentesa er lov. Og det betyr at da må vi ta pillmetoden igjen. Da må vi ta den gangen den her, og den gangen den. Og så må vi gjøre det samme med den nede. Den gangen den, men her er på en måte bare ett ledd. Men her er det to ledd for det minus. Så her blir det to piler for det minus. Her blir det bare en pil. Fordi at det er bare ett ledd. Her er det bare pluss inni, men det er liksom produktet som er hovedpoenget. Så når vi gjør det, da blir k-en der, den blir jo sånn som den blir. Og så blir det den, første pilen blir den gangen den, så blir det 1 pluss r i nt delt på 1 pluss r i nt. Og så blir det den gangen den, som er pil nummer 2, minus 1. 1 delt på 1 pluss r i nt ganger 1, om du vil. Og så, den gangen den, hva blir det? Det vil jo dere skal ta på strak arm. Denne der, den står jo i kjelleren her nede, dobbeltkjelleren på en måte, og den her står der. Altså, den står en etasje lenger ned. Hva kan vi si om dette leddet og dette leddet? Kanselleres. Helt rett. Så den og den strykes. Og hva er det som overlever her da bare? Nede i kjelleren? Er ja, denne karen.
Og den ene har jeg tenkt ikke å skrive. Men noe delt på noe, hva er det? Det er en. Ja, men da skriver jeg bare en her da, i stedet for. Oi, sånn. En. Så det er to strek her. Og to strek her. Er den to streken der, er det samme som denne? Ja. Samme ting. Hvor mange linjer har jeg hatt? En linje, så egentlig bare skrive opp uttrykket, og to. Ferdig. Så derfor har jeg også, hvis vi zoomer litt ut her, så ser vi det at jeg skriver også nederst her at en alternativ måte å skrive på er dette. Om du bruker den som står ovenfor, eller om du bruker denne, er du som velger. For de er like bra begge to. Jeg synes at denne er litt bedre, fordi at da har du litt mindre skrivearbeid. Man foretrekker dere denne her, så just do it. Hvis dere skjønner denne greia, så bare behold den. Og ni bruker mest denne. Var det en litt bedre oversikt? Har dere... Nå har vi nesten oppsummert hele kapittel 6, og det vi skal gjøre resten i kapittel 6, egentlig bare å se på spesialtilfellet av det her, og så anvende det på eksempler. Se hva det her betyr når vi tar de forskjellige lånene, og regner ut renta, og vi skal regne ut oppsparing og sånne ting. Men, hvis dere vil, så se om igjen den forelesningen her, og skriv opp igjen kanskje... Disse to siden her, den siden og den siden, på en side, eller komprimere det et sted. For dette oppsummerer egentlig hele kapittel 6, finansmatematikk. Og det som jeg visket ut her, det er en summen av aritmetisk og geometrisk rekke som jeg visket ut her nå nylig, det summerer egentlig hele kapittel 5. Så i løpet av timene her, så har vi gjort egentlig to hele kapittel, og så skal vi nå begynne å anvende dette her. For dette ble veldig teoretisk. Så la oss se på første eksempel. Og da tar jeg på side 279. Da starter vi med et enkelt eksempel der. Så slår alle opp på 279. Ja, var det ikke helt kommet til pensjonistalderen enda. Men de sier det at det er lurt å tenke på det tidlig. Så la oss regne litt på det. Og da går oppgaven ut på. Anta at du har en pensjon som gjør at du får utbetalt 100 000 i året de 10 neste årene. Og renten er 7% i alle de 7 årene. Og så bare en liten ting for dere som økonomer. Alle vet jo det at renta varierer ganske mye. Men la oss si at 7% da, hadde vært en sånn effektiv rente, eller sånn gjennomsnittsrente. Det er ofte det vi gjør, og hvis ikke, så må vi begynne å splitte det opp i veldig mange intervall, og det blir ganske komplisert. Man la oss anta for enkelhets skyld at det er situasjonen, at renta er konstant 7%, og vi ønsker å ta ut 100 000 i året og leve på 100 000 som pensjonister. Så da, eksempel, side 279. Og da ser du at det står jo ikke et eneste notasjon her. Så her har jeg vært litt slem med dere, eller slem med oss. Fordi at det står ikke noe K-er, noe R-er, noe N-er, så vi må finne på dem selv. Og da ser vi at vi får utbetalt, så det vi får oppgitt er K-en uten en nuller her. For K-en, det var den kapitalen vi skal få ut hvert år, de 10 neste årene, altså 100 000. Og renta, den er 7%, som er, da blir 0,07. Vi deler på 100. Og vi har at perioden er
10 år. Anna lik 10. Det lille her det eneste vi trenger for å løse en oppgave der, og det eneste vi får oppgitt. A. Hva pensjonens verdi i dag? Hva pensjonen verdi i dag? Og da kommer det store spørsmålet som egentlig det vanskeligste aspektet ved oppgaven her. Hva det de spør om? Hva det de på jakt etter? Det nåverdi, ja. Og hvilken størrelse det vi bruker som nåverdi i notasjon? Ja, de spør etter K0. Dette de spør om. De spør om gitt at vi får utbetalt 100 000 i året de 10 neste årene, og renta 7%. Hvor mye må vi ha i banken da for å kunne leve tære på den store beløpet, slik at vi kan ta ut 100 000 i året de 10 neste årene? Hvor mye må vi ha i banken da? Det de spør om. Og det i denne situasjonen jeg vil at dere ikke skal starte fra tidenes morgen og gjøre alt det vi har gjort en gang til, for det blir alt for vanskelig. Det som oppgaven består i, det å finne hvilken formel vi skal bruke, og forstå hvilken situasjon det her gjelder. Derfor, her og nå, alle sammen ta opp formelsamlinga, ikke kompendiet, og gi meg et sidetall der vi finner formelen. Ok, det er noen som har kommet med ganske fort. Så det jeg bruker å gjøre da, det å gå inn på innholdsfortegnelsen, og så ser jeg der, og da skjønner jeg at det her har noe med kapittel 6 å gjøre. Så jeg går i hvert fall dit. Og det her har noe med her, renteformelen og nåverdi K0, og her nåverdi og etterskuddsannuitet. Ja, hvorfor det ikke her da? Hvorfor det ikke med renteformelen og K0 da? Hvorfor går vi ikke dit? Her jo noe K0 hvis vi ser på innholdsfortegnelsen. Der K0-greier, og der K0 nære, og der K0-greier. Hvorfor går vi ikke og ser på renteformelen? For der jo også en formel for K0. Og hvis du har renteformelen, så den Kn lik K0 1 pluss R i NT, og så løser vi med hensyn på K0. Så blir det her delet på det her, så får vi Kn delt på 1 pluss R i NT. Det som står der, det det vi finner om vi hadde slått opp her. Ok, den de spør om, eller? Og det står jo det her. Skal vi bruke den formelen da? Eller? Ja, hvis du bare satt i en formel der, så er det kort og enkelt da. Renta den har vi. N har vi. Men Kn da? Er det 10 000, ja? Nei, 100 000. Eller? Nei, jeg tror ikke den der. For det at det her, renteformelen, sier bare noe om dersom du setter det i banken og bare lar det forrente seg, så vekst kapitalen til K1 etter en termin. Så det her, renteformelen, beskriver en annen situasjon. Denne situasjonen her dreier seg om noe annet. Det dreier seg om de figurerne vi hadde på forrige side. Og så den dreier seg om denne situasjonen. Dette det de spør om, altså hvor mye må jeg sette inn i banken i begynnelsen for å kunne leve, for å kunne ta ut 100 000 de neste 10 årene. Så det betyr at den situasjonen som beskrives her, det denne situasjonen.
För det att det vi nu har, vi vill ha 100 000, 100 000, 100 000 om 10 nästa år. Och då är frågan, hur mycket må hela den grunken där vara? Hur mycket må vi sätta in då? Därför så är det kärnte formeln och då kan du ge mig ett sidetal och det var 57 i formelsamlingen. Ja, det är riktigt och då väljer I den nederste för I syns den är bäst. Och då gör jag först det vi ska göra, det är att bara sätta in formeln utan tal som är lik k gånger och sen parentes. 1 minus 1 delt på 1 plus r I ante delt på renta. Och nu sätter jag in talet. För då är k:n 100%, 100 000 gånger parentes. 1 minus 1 delt på 1 plus 0,07 I tionde ska det vara och renta är 0,07. Och så ska det vara en dock här för det kronor och öre. Och nu har jag lyst att alla ska ta fram kalkis och regna ut detta där. För detta här tror jag att många kommer hit och så får du inte träcka likaväl på examen för det att dere har inte regnat ut kalkisen rätt. Då ska jag göra det samma med dere. Ett hundre, en, to, tre, gange parentes. En minus en delt på en plus 0,07 opphøyde tiende delt på parentes 0,07. Sånn må jeg punche der inn I Google. Och avhengig av hvordan kalkis dere har, så må dere punche inn noe tilsvar I det. Hvis dere ikke har sånn etasjekalkis da, som del og brøk der, del på der. Altså noen har kalkis som sier for eksempel 1 del på 1 pluss 0,7. Mens noen kalkis har 1 delt på, nei det blir sånn. Delt på parentes 1 pluss 0,7 slik at dette blir en linje en linje eller noen av to linjer sånn som dette det må dere bli vant til kalkisten dere en av dere som har fått et tall skal se hva I får hvis du trykker på enter da får I dette tallet oi sånn da får I dette tallet Da får I 702.358 nok, og så tar jeg ikke med øre da, så det her litt tilnærming. Fikk dere 700.000? Opp med hand så fikk 700.000. Ok, bra. For dette det jeg vil dere skal beherske til eksamen, og greie å sette inn dette I kalkis. Men nå bare spør jeg et spørsmål. Hvis du skal sette inn 100 000 og skal gjøre det I 10 år, så jo 100 000 ganger 10, det jo 1 million. Så hvorfor må han sette inn litt mindre enn 1 million? Hvis han skal ha ut 100 000 I året I 10 år, det jo 1 million det. Hvorfor får han litt mindre enn 1 million? Ja, for det står og rentes I 10 år. Ja, det delvis rett. Altså, hele beløpet rentes ikke I 10 år. For den første altså det første året, ja. Første innskudd rentes ikke I 10 år, andre innskudd rentes ikke I 9 år. Ja, helt riktig. Første innskudd rentes ikke I 10 år, og så tar du ut 100 000, og det resterende rentes ikke I 9, og så tar du nye 100 000, og det resterende der rentes ikke I 8, og så videre. Slik at det hele tiden, du får rente for de pengene som faktisk står I banken til enhver tid. Så det betyr at dette her blir mindre enn 1 million. Hvis vi har fått et svar som større enn 1 million, så har jeg ville at dere skulle reagert.
For da noe feil. Da har vi sikkert punchet inn noe feil I kalkisen, eller kanskje brukt feil formel. Så vi vet liksom hvordan svaret skal bli sånn noenlunde. At her vet vi at det skal bli 100 000 ganger 10, 1 million, altså litt mindre enn 1 million. Og akkurat som han helt riktig sa, så grunnen til at det blir sånn som det her, jo det at vi ser jo at så så pilene der, grønne, røde og blåe, vi ser at vi har en brøkdel av beløpet til enhver tid. Inne I banken, så møter vi å få renta av det. Greit, da tror jeg at vi tar oss en pause.